Hi. Hallo? Jeg spiser gullvafler, jeg. Jeg spiser gullvafler fordi at jeg liker dem, og jeg spiser dem hele tiden, jeg. Ja, hva du? Hva vil du? Kan jeg få gullvaffel? Nei, det er mitt. Gi meg gullvaffel! Nei, da slår jeg deg. Jeg får ikke vondt, jeg. Lille baby. Da tar jeg sånn derre Tar en langbog rett ned i halsen på deg. Ok. Her får du krem på munnen. Det var godt. Det er chili. Ja. Det der er ikke noe. Nei, jeg spiller bare Call of Duty. Nei, men hva er det du driver med, din gamle skjeggemann? Jeg har ikke skjegg, jeg. Se der. Hva da? Jeg lurte deg. Riste, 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 rist. Ikke rist. Å nei, jeg kaster opp. Ikke her. Jeg spiller bare Call of Erte, berte, sukkererte. Ja. Det var noe annet, det. Jeg er pipemann, jeg. Jeg pipe. Oi. Takk for maten. Men nå må jeg på dass og drite. Hei. Ja, det er en Nei, ikke den nå, tror jeg. Det var en gang en tur jeg gikk i byen. Der satt det en mann og en flaske med rom. Og så spiste jeg en bøtte med rom. Og så spiser jeg rom til fritt. Gjøk og Sissi trast oss her. Skyter med luftgevær. Og bæsjebukse. Jeg er bamser. Jeg er skummel. Nå kommer jeg og tar deg. Wow. Ja. Hva er det du vil? Har du stått bak meg hele tida? Gå vekk. Da klorer jeg deg. Jeg bryr meg ikke. Da drar jeg deg i øra. Au! Ikke dra meg i øra, din lille feite gnom. Ah! Ja. Gjør øksemann. Gjør orgie. Hva er det du driver med? Jeg holder deg for ansiktet. Jeg kan ikke se noe, jeg. Ja, det er bra, det. Da tråkker jeg på deg. Jeg får ikke vondt, jeg. Da slår jeg til deg. Au! Så kiler jeg deg. Ikke kilen. Ikke rør der! Ikke rør armen min. Ikke rør! Slutt! Jeg teller til tre. Én, to, tre. Nå, din lille La, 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 la. Usalta smør. Visst, her kommer jeg òg. Nei, hva er det han der er dæven for noe? Au. Au. Rumpa mi. Jeg kom hit. Hvem har tatt hatten min? Nei, ikke bland det. Rumpa mi. Du sparker meg igjen. Nei, tell dere ikke gamle gubber. Surrehuer, altså. Var med til Japan. Var med og shoppet i Japan. Hei, jeg er fra Japan. Jeg kan bli med deg. Ja! Kan ikke gå og shoppe masse sushi? Ja. Vi skal til Tokyo. Jippi! Hei. Hva er det her for noe? Hva er det her for noe? Hei! Du, nå må du ta det med ro. Hei, pappa. Nei, jeg må jobbe igjen, jeg. Da vil jeg jobbe òg. Nei, du får ikke jobben. Hjelp ikke å skrike, du får ikke jobben. Jeg bryr meg ikke, jeg. Vær så snill. Nei, du får ikke jobben. Jeg vil ha jobben på Rimi. Nei. Nei, da gjør jeg sånn som hippene gjør. Jeg rikker meg ikke. Nei, da det er greit. Da står jeg her, da. Ja, skal du gå? Jeg rikker meg ikke. Nei, ikke jeg heller.
Ja, skal du gå, det? Jeg går ikke. Ikke før du går. Jeg rikker meg ikke i det hele tatt. Jeg flytter meg ikke heller, altså. Jeg kommer til å stå her. Kan jeg få jobbe på Rimi og bli ferdig med det? Nei, du, jeg kan ikke ansette unger. Nei, da flytter jeg meg ikke. Nei, ikke heller. Kan jeg bare få vært? Nei. Kan du gå? Nei, jeg går ikke. Jeg vil ha jobben på Rimi. Det er med basta. Jeg gjør ikke noen ting. Dustehue. Hold kjeft. Slutt å dytte meg, da. Det er du som dytter meg, din lille... Din lille... Ok, nå er det nok, din lille... For du... Nei, vet du hva? Jeg rikker meg fortsatt ikke. Nei, det gjør ikke jeg heller. Så stå stille, da. Hold kjeften på deg. Kjeften selv. Kjeft selv. Kjeften på deg. Dust. Idiotkjef. Drittunge. Din gamle fuglehjerne. Idiothue. Jordebok. Drittkjef. Kan du være så snill og gå? Jeg rikker meg ikke. Ja, ok da, det er greit. Ja, nei, forresten vil jeg ikke ha jobben. Lille! Åh! Skal aldri ansette deg mer. Fy, jeg beklager virkelig deg. Hei, kan jeg jobbe på Rimi? Ja, du kan jobbe i ølavdelingen. Ja. Hei, hva er det du driver med? Tok du den øl, eller? Ja, jeg tok meg en øl, ja. Hei, sjef. Jeg kaster godt ut over gulvet, ja. Nei, vet du hva? Du har sparket av! Hei, jeg er sjefen. Jeg er sjefen, nei. Jeg er selve butikksjefen, og du er oppsagt. Åh! Ah, du! Lille av! Hei, her er jeg, og her er Vobben. Gå, gå, er lille hunden i turten. Skal hunden gå bit? Hente pinnen, hent! Åh, så flink hun er. Åh, så flink. Klø på magen. Åh, ja, så fin hun er. Ja, gosje Vobben. Skal vi gå ut? Skal vi se på barna? Er barna? Ja, kom da, kom da. Hei. Ja, det er meg. Hei. Hvordan er det du ser ut da? Du ser jo så rar ut. Du er jo naken. Det er vel ikke. Jeg er den fineste ponyen. Jeg er LOL. Jeg er så moderne. Hva er du for noe? Pony og My Little Pony. My Little Pony. Det er så fjorårets. Hva? Det er fornærmelse. Jeg er like fin som deg. Nei. LOL er mye bedre enn My Little Pony. Du er så... Du ser jo ut som... Du er så stygg. Hva sa du? Du er stygg. Ta deg tilbake. Nei. Jeg er mye mer finere enn deg. Å ja, jeg er finere enn deg. Nei. Jeg er finere. Jeg. Og jeg kan faktisk magi. Hva du gjør? Jeg nå kaster deg deg. Nei, slutt. Jeg har aldri blitt så fornærmet. Jeg er mye bedre. Nei, jeg er mye bedre. Jeg. Jeg er mye bedre. Jeg er mye bedre enn dere andre gjøker. Jeg er mye bedre. Jeg er fra Japan. Blandet opp jeg, da. Nei, men jeg er jo mye populærere. Hvem er du? Miku. Hva er det for noe tull, da? Ja, men jeg er mye populærere enn hun der. Nei, jeg... Nei, gå vekk med dere feite jenter. Hva? Hva er det du kalte, Vars? Hjelp, politi. Nå må dere roe ned. Nei, men det var han der idiot, hun er. Men er noe dustig... Ja, nå holder nå. Kom her. Ro deg ned.
Og det vil jeg bare... Nei, ikke du heller. Kjære vene. Oi, takk for maten. Her er fiskekaker og brokkoli. Vil du ha pepper? Ja, vær så god. Jeg er helt i stemmen nå, altså. Han fikk pepper på seg. Ja, ja, ja. Nei, ikke av da. Let it go. Let it go. Isemann. Jeg lover isemann med isedass. Jeg spiser gulrøtter, jeg. Navn. Og jeg er en bergenser. Jeg kommer fra Bergen. Vi var med til Bergen og spiste fiskesuppe hele dagen. Å ja. Hva med til Bergen? Ja. Kan du være med til Bergen og spise suppe? Ja. Navn. Hei, det er strypåsen. Hei. Hvem er du? Jeg er fra Oslo. Jeg er fra Hønefoss. Skal du være med og ta en dram, eller? Ja, gjerne. Vær så god. Det er ungdommen tåler ikke sånn. Og det er bare sterk. Ja, og det er skikkelig saken det her. Bli med meg, du, så kan du få sikling. God mat, jenta mi. Jeg er ikke jenta di. Hei. Gitar. Oi. Du, hvorfor slo du til meg, din lille... Kløne. Jeg er en mumipappa, jeg. Men jeg må gå og skrive litt, jeg. Unke. Esel. Jeg er pipemann. Jeg lager piperenser. Og jeg lager ingenting. Rock and roll! Rumpa di. Ja, nå er det meg. Her kommer Ole Brom. En liten bjørn i skogen. Tralalalalabom. Jeg heter Ole Brom. Dette er en liten bjørnevis. Øyvise. Om jeg tror jeg snart får litt å spise, kan du gå vekk. Nå blir jeg veldig lei deg. Tralalalalabom. Nå kan du gå din vei. Tralalalalabom. Nå tar jeg og slår deg. Trampe på deg. Tralalalala. Og jeg. Her kommer jeg. Nå tar jeg deg med meg og kaster deg i søpla. Nei, da griser jeg på ansiktet ditt. Det er peppkakke deg i ansiktet på deg. Mamma, pappa, kan jeg få pepperkakke? Har ikke pepperkakker til deg? Da tar jeg chili på munnen din. Vann! Chili? Hei, jeg er kjapp. Husj! Jeg ser opp for slanges. Hei, har noen sett pipa mi? Hvem har tatt pipa mi? Du, har du tatt pipa mi? Pipe? Ikke en pipe. Er du ikke en pipe? Ja, nei. Jeg er en pingvin, jeg. Nå hakker jeg deg. Nei, ikke hakker meg. Jeg skal på badeland, jeg. Ja. Bade. Takk for i dag. Og god kveld. Det var alt for nyhetene.